kommer de. Gjestene, de kommer med følgende mannskap. Jeg var så vidt inne på det I stad. Det var Espen Berger som ledet troppene. Det betyr ingen Tommy Høyland som Lyn kommer nå to mot to hvis Bjørn Tvedt Olsen holder farta oppe. Hanstad med. Så kommer innlegget. Der en Baie og har kontroll. Der Nyhagen. Fire mot tre hvis de evner å holde farta. Dette bra Sandefjord-spill. Og så Pedersen fremme med en sko. Øby prøver skuddet uten store protester. Øregård tester kanona. Oi, må agere. Ingen offside på Berger, selv om det ropes I lynforsvaret. Kleppa prøver skuddet. Den fem meter utenfor. Han sitter nok en gang på venstre sida til Sandnes Ulf. Innlegget her forbi Roaldsøy. Og så frispark utover. Da raser Kvernstuen. Og så kan Sandnes Ulf gå. Roaldsøy må være klok. Skal det bli scoring? Han skyter. Den Pedersen med på første stolpe. Det tror jeg. Første stolpe stusses. Ikke over. Men den avslutningen fremme med. Ny ball I boks. Schneider header unna. Øregård. Hvorfor ikke? Han får ordentlig klem I den. Tilbake ballen Kvernstuen. Litt svagt av Sjøl. Her Alba med litt plass. Avslutningen midt på Pedersen. Øby tråkker opp. Går for skuddet I keeperhjørnet. Mye mer påskrudd. Sandnes Ulf. Øby prøver skuddet. Like over. Vi skaper sjanse på sjanse, Sandnes Ulf. Men vi mangler jo toppskåreren Tommy Høyland. Her skal Berger ha et gult kort. Nå det litt brodd I angrepsspillet til Lyn. Kanskje her. Bjørn Tvedt Olsen. Så en Baie ute. Settes opp for langt innkast fra Sandnes Ulf også. De vinner den første. Og så går det mot mål. Men Pedersen har bra kalt I den duellen hans da. Skjønner at det en mulighet. Så spretter ballen litt Sandnes Ulfs vei. Dette kan bli skummelt. Kvernstuen. Pedersen tar den. En god passning det også. Solberg Nilsen. Skal du gjøre det da? Rett på en Baie. Viser bra oversikt der, Berntsen. Hanstad vender på femøringen. Så blir det... Her kommer Sjøl. Masse folk I boks. Innlegget da. Det går rett I klypene til... Og her da. Og her da. Nok en avslutning som går rett. Innlegget I boks mot Niang. Legger en til Johansen. Johansen! Banker inn 1-0 til Lyn! For lynfans både fra Oslo og fra Haugesund. Se det treffet han får opp I nærmeste kryss. Strålende gjort han I gang også. Første touchen lur. Hardt inn foran og Braut får ny mulighet og inn foran igjen. Det vil seg ikke for de lyseblå fra Sandnes. Kampen blåses av. Lyn vinner. Mathias Johansen og Alexander Pedersen, de to avgjørende faktorene for Lyn.